no, so it's...
Yeah. Thank you. What will be really difficult for him is to know he doesn't understand who was the complaint. Yeah. So I think what we should try is so that we have the same level in the moment, so we can try and just do what we hear from there, okay? Mm-hmm. It's quite juicy in the bottom, but it's also nice. I mean, we just have to be the first thing that happens. Our factory comes and we try out the factory. So see how it's. Could you do just a little thing? Thank you.
Det er ganske langt snitt der, jeg sitter.
vi har egentlig lagt opp en del ting ut av det. Hvor vi på en måte spiller i flyten hele tiden, sånn at ting kan gå videre, og så har vi lagt opp noen stoffer hvor det helt fint. Men det er det som startet det, ja. I all verden. Ja. Skriften er jo litt å tenke opp igjen etter utgående. Er det mye å plukke til? Ja, jeg kan plukke til akkurat det hos meg, ja. Takk for det. Ja. Ja. Det jeg tenker det der. Så han der? Før den andre startet, ja. Akkurat der. Vi har hørt hva han har spurt seg til utgående, da. Ja. Hva er ja. Og så, mens vi venter, så hvis du hadde klart å fikse noen kaffe. Kaffe? Og sende på noen til å hente noen boller eller noe sånt. Så vi på, da kan vi den ha et par drinks og det. Så da klarer vi å jobbe med det. Boller og kaffe? Boller. Jeg klarer den der. Some edits today, you know, some something here, something there that we will use. So the intro will probably come somewhere else as well. Our okay, so, yeah, fully. Yeah. So if we will change something, we will check the thing. Yeah.